kysse også, eller? Der, ja. Å, så bra. Hvordan føles dette her, da? Veldig bra. Hvordan blir feiringen i kveld? Det blir lang. Er det dere to som vinner festen i dag, eller? Ja, det tror jeg. Det ser helt rå ut, begge to. Det er mulig forloveren også har belaget seg på å vinne den festen. Er du enig, Else? Ja. Og så må jeg få et fint smil. Godt smil her. Sånn er kjempefint. Kjempebra. Et kyss kan vi få også. Et lite kyss. Sånn er kjempefint. Som han tegnet den. Har du selv hatt det seg? Jeg har hatt litt å si, men det er hun som har laget den. Du ser helt rå ut. Tusen takk. Den er både kort og lang. Gikk for en mellomvariant. Gratulerer igjen, Henriette, og koser deg masse. Veldig glad.